betalende norske borgere. Vi syntes at myndighetene i Norge der, også for oss som norsk-oromoere, å ta hensyn til vår trygge og friske tilværelse, som på en eller annen måte tilknyttet til og påvirket av det som foregår nettopp i vårt opprinnelige hjemland. Vi syntes Norge som giverland bedre posisjonert for å overpresse mot et regime som på en side skryter av skyhøye økonomiske utviklinger, men på den andre siden har utviklet umettelig appetitt for giverlandspenger som misbrukes nettopp for å øve vold mot fattige og sultede maktløse etiopiske borgere. Vi anmodet norske myndigheter for å vurdere samarbeidet de har med det brutale diktatoriske regimet i Addis Ababa i forhold til den grenseløse menneskerettskrenkelsen borgere i Etiopia generelt og det oromofolket spesielt ble utsatt for. Det gjorde vi fordi vi lærte om at respekt for menneskerettigheter den grunnleggende verdien som kjennetegner det norske samfunnet. Men til tross for overveldende, mest av tiden meget grafiske dokumentasjoner om statlig vold og terror i Etiopia, til tross for uforminsket mengde av drap mot fredelig protesterende skoleelever, studenter, sivile befolkninger i Oromia, som har vært kontinuerlig i opprør for de siste 4 månedene, og som rapporteres av Human Rights Watch og Amnesty International og andre i detaljer, til tross for TPLF-regimets offentlige krigserklæring mot det oromofolket, til tross for brutale avgjørelsen som TPLF-regimet vedtatt for å unngå grunnloven og rive ned føderale ordningen i Oromia, og for å kunne dermed plassere Oromia under direkte militærkontroll, fikk vi kalde skulder både fra våre norske politikere og norske medier. Ikke bare det, som å legge til salt i såret, sendte norske regjeringen en kjent FRP-politiker som våre kollegaer nevnte nå, med navn Göran Kalmyr til Addis Ababa, for å gi ros til TPLF-regimet om politisk og økonomisk stabilitet. Fra det vi erfarer fra TPLF-regimets utenriksdepartement sin publikasjon på sin webside. Vi knust og spør hvorfor. I en tid hvor det EU-parlamentet har fattet 18 poeng resolusjon for å stoppe statlig terror i Oromia, i en tid hvor selve USA har sendt flere anmerkninger mot TPLF-regimets ulovlige foretak, gir vår norske regjering, vår rettsstat Norge, rust til TPLF-regimet. Vi spør igjen, hvorfor dette? Når vi riktig nå vet at norske ambassaden i Addis Ababa har advart norske borgere gjentatte ganger og ikke reise til Oromia. Vi ville ikke tro dette skjer fordi vårt nye hjemland Norge prioriterer og meget opptatt av å bli kvitt noen 100 flyktninger fra Etiopia, blant dem oromoer, ved å sende dem tilbake til døden, enn å fordømme den menneskelige tragedien i Etiopia, som skapt av regimet i Addis Ababa. Vi ville ikke tro at grunnleggende verdiene som det norske Vi ville ikke tro at grunnleggende verdiene som det norske samfunnet har kjent for, ikke gjelder mer angående oromo-liv i Etiopia. Vi sier høyt og klart, livet til 40 millioner oromo betyr mye for oss, og for hele verden. Denne forståelsen forventer vi fra våre norske politikere også. Det åpenbart her i Norge at alle barn alles ansvar. Spørsmålet
Hvorfor velger norske politikere å være like gyldig når TPLF-regimet i Addis Ababa dreper oromoskolebarn i alderen 6, 7, 8, 9 og terroriserer hele befolkningen i Oromia? Er ikke Norge og andre vestlige giverland som finansierer dette TPLF-regimet med milliarder tilskudd hvert år, medskyldig dersom de ikke inngriper og stanser denne statlige terroren? Vi i Oromoforeningen i Norge mener at Norge og andre vestlige giverland bør inngripe og stanse den grenseløse statlige terroren i Etiopia. Oromo-studenter, ungdommer og hele sivile befolkningen skal ikke drepes bare fordi de protesterte fredelig mot undertrykkelse og forfølgelse og krevde sine rettigheter. Derfor anmoder vi norske myndigheter til internasjonal solidaritet med det oromofolket i Etiopia, og samtidig ber norske medier å rapportere upartisk om det som skjer i Etiopia. Vi i Oromoforeningen i Norge mener norske medier har ansvar å informere norske skattebetalere om hva deres penger brukes til nettopp i Etiopia. Frihet og rettferdighet til alle. Tusen takk, Gudeta, for en detaljert og veldig belysende tale. Kjære venner, kjære mine damer og herrer. Vi har hatt veldig gode appellanter her. Vi har veldig dårlig tid akkurat nå til å komme til Utenriksdepartementet. Så skal vi bevege oss, og delegasjon fra Oromoforeningen i Norge skal overlevere brevet til Stortinget nå, men de kommer til oss etterpå. Så beveger vi oss rett mot Utenriksdepartementet. Akkuma isin dubbanne wanti Oromoo wanti nu amma hojjechaa jirru kuni lafatti badaan jiru. Gaazexaan Voortland jedhu hiriira kenna kadhaa kana kaleessa odeeffannoo nurraa fudhatanii barreessanii jiranii bitadhaa dubbisaa. Ammas warri Utrup jedhus barreessu jiranii yoona bahullee mala boodarsee bahuu mala gaazexaan NTB jedhullee karaa nama dubbate kanaatiin jechoo nu gaafatanii barreessu jiranii. Akkasuma addunyaanis akka waan Itoophiyaa keessatti keessumattuu Oromiyaa keessatti ta'aa jiru kana akka balaaleffatanii miidiyaa garagaraa rabbaa jira. Kanaafuu sochii keenya tuffachuu hin qabnu waan jedhuufi kanaaf amma koreen hawaasotaa bakka bu'oonni xalaa keenya achitti kennu nuti ammoo waltajjii asii kana raawwannee jirra. Asii gara waajjira dhimma alaa sa'a 14:5 akkasirratti achi dhaqabuu qabna. Achis dhaamsa keenya namatu gabbayni irraa fuudha. Addaan hin cinnu akkuma duraatitti naamusaan deemna. Achiin boodas walgahii qabna. Kana hin dagatinaas hin jechuuf Ibraahim. Akkuma reefuu bakka lama wal qonnee sagalee dhageessaa diqqoo aariifachaa deemna jechuudha. Galatooma ofuma keessaniif harka dhaame. Yoo isin dhaabbataniiti isin akkasumaan dhuftan.